Men nå til en mann som med rette må kalle seg nestor innen byplanlegging i Norge. Han har blant veldig mye annet vært daglig leder for Institutt for byutvikling, direktør for Norsk Form og rektor for Kunsthøgskolen i Oslo. Og han har skrevet flere bøker om arkitektur og byutvikling og temaer som går rett inn i den debatten vi nå har her i dag. Det er en stor glede å gi ordet til Peter Butenschøn, som skal snakke om det spennende temaet byen, byrommet og det nye bylivet. Hva skjer med en nok så liten by som Grimstad? Vær så god. Teknologien er ikke enkel. Jeg var en gang i Haugesund, og hvor skolesjefen, hvor ordføreren, var en gammel skolemann, gammel rektor, og så kom da nye skolesjefen og skulle ha nytt audiovisuelt utstyr. Da ba han det i bystyret, og da ble gamle ordføreren forbanna, og så sa han: «I skolen trenger du bare fire ting. Tavle, kritt, kart over Jødeland og ei utstoppa måke.» Det var i hvert fall Haugesund. Det er vel kanskje annerledes i Grimstad, selv om jeg synes jo det er både hyggelig og løfterikt å snakke om byutvikling i et litt sånn forsoffent partyfelt ute på en betongbrygge, langt unna byen. Det er jo litt pinlig, fordi jeg er åpenbart den her i teltet som har minst greie på Grimstad. Altså, du har jo god greie på Grimstad, og Bernt, du har jo til med hytte, og du har jobbet her nede. Men jeg har ikke engang hytte på denne siden av fjorden, så jeg vet jo veldig lite om Grimstad. Men jeg skal snakke stort sett om byutvikling, og jeg skjønner jo at mye er på gang, mye er under utvikling i Grimstad. Og var det Udius, en av dem, sa at dette er byutviklingens by, Grimstad. Det jeg skal snakke om er altså om kvalitet. Å si at kvalitet kan være ulike ting, dette er da en høykvalitetsstol, det er dette også. Og spørsmålet er jo, altså det er ulike kvaliteter, og spørsmålet er hvordan bruker man kvaliteter? Hvordan kobler man disse kvalitetene? Og det tror jeg er en stor utfordring når vi snakker om byer. Og jeg skal ta utgangspunkt i byrommet og stille spørsmål: hva er det som skjer i norske byer som det er nødvendig for en ikke alt for stor by som Grimstad å ta innover seg? Altså, hva er dette bymessige for noe? Det urbane, hva er det for noe? Vi har alle etter hvert vært på ferie i Hellas og Italia og Portugal og Spania og sånne steder, og vi elsker disse byrommene. Og så er spørsmålet, når vi kommer hjem til en forblåst norsk hverdag, er dette fremdeles sant? Og jeg tror det er sant at vi trenger det her også. Bare se på denne enkle statistikken som viser altså hvor folk nå bor. De bor ikke lenger, dette er befolkningen utenfor tettstedene som går ned, og så ser dere hvordan befolkningen i tettsteder og byer har gått opp fra 1835 og frem til 2009. Dette er en meget tydelig tegn på at vi må ta inn over oss, også nordmenn. Også han der, altså også den norske bonden eller den norske trollet som kommer inn til byen, må ta inn over seg at vi faktisk er blitt et byfolk. Vi må ta det på alvor. Men det er spørsmålet, hva skal vi altså da med det offentlige rom? Jeg tror det er viktig å ta utgangspunkt i at historisk sett så har byer alltid, enten de er små eller store, hatt fire viktige funksjoner. Det første er at byen er møtestedet, det sosiale og kulturelle møtestedet. Det annet, hvorfor funker ikke den nå? Kan du hjelpe meg med denne? Har du gjort noe gjerne?
klikker her. Om jeg klikker her? Funker ikke den der? Nei. Mine tanker går til ordføreren i... i Haugesund. Skjer det noen? Flott. Nydelig. Ok. Det første var altså at byen er et møtested. Det andre er at byen er et marked. Et marked for kjøp, salg av varer og tjenester. Det tredje er at byen er det stedet der alt dette forbindes, knyttes sammen. Og det fjerde, herre ordfører, er at byen er maktens sted. Det er der makten er til stede og profilerer seg. Hvordan man ser det, enten det er en stor eller en liten by, så er byen stedet der demokratiet eller autoriteten eller hvem det er holder til. Det som er viktig i Grimstads sammenheng er å legge vekt på balansen mellom disse fire, selv om disse fire funksjonene alltid er der, så er balansen vesentlig forskjøvet, i hvert fall i den europeiske byen og i den norske byen i løpet av de siste tiårene. Vi er vant til at byen har vært begrunnet som arbeidets by. Hvis vi ser på dette bildet her, dette er da ikke en katedral, dette er en jernbanestasjon i London. Byen var det stedet som man var fordi man hadde noe der å gjøre. Det var stedet for de nødvendige handlinger, for transporten, for det som var økonomisk hensiktsmessig og fornuftig. Derfor hadde vi byer. Da jeg vokste opp på landet og kom til Oslo, så var det vel knapt benker i Oslo. For man skulle ikke sitte i byen. Man var på vei til noe sted. Man måtte aldri røyke eller spise på gata. For det kunne jo tyde på at man var der fordi man ikke hadde noe annet å gjøre. Man drev dank. Det var det bare borgerskapet som skulle gjøre, som da skulle promenere. Mens andre var der fordi vi hadde noe der å gjøre. Men i dag så er dette endret fordi arbeidslivet stort sett er flyttet innom hus eller til Asia eller noe sånt. Og vi har nå fått fritidens by. Vi er i byen fordi vi har lyst til å være der. Fordi vi har tid og penger. Vi har blitt unge pensjonister eller blitt gamle studenter. Vi er i byen fordi vi har fått mer fritid, mindre husholdninger. Snitthusholdninger i norske, i hvert fall større byer som Oslo, nå er på én voksen eller én voksen et barn. Det er mer enn halvparten. Sånne kjernefamiliefedre som jeg er altså en avvikergruppe i forhold til byene. Vi er små husholdninger som har behov for tilkobling til fellesskapet i byen, ikke frakobling ute i Tyttebergkollen og Villaveien og hva det heter for noe alt sammen der ute på Åskanten. Så det er fritidens by. Vi sitter, vi er i byen fordi vi har lyst til å være der. Og vi har fått lengre sesonger, vi har vært i utlandet, vi har opplevd dette. Vi tar det med til oss også i Norge. Og vi ser hvordan sesongene ute i byen i Norge er økt. Fra da jeg var ung så var det juni, juli, august, så hadde man utekaféer. Nå er det fra midten av april til slutten av oktober. Takk fire bilder som viser denne utviklingen. Strøk i København, 1880. Folk er på vei, folk transporterer, folk er der fordi de har noe der å gjøre. Så ble privatbilen sluppet løs i 1960. Gatene ble fylt av biler, folk gikk og var trengt sammen på fortauet. Så ble strøket Nordens første gågate. Men folk er fremdeles på vei. Og så ser vi i vår tid, nå sitter de på gata. De er der fordi kanskje det kommer noen forbi som de kjenner. Kanskje det skjer noe interessant. Det er et interessant sted å være fordi man har tid til det. Bare se på hvordan for eksempel antall kaféstoler har økt i en by som Melbourne i Australia fra 1900-1993 til 12.500 i 2009. Philadelphia, Stockholm, København, voldsom vekst i antall kaféstoler, og det sier ikke noe om røykeloven. Først og fremst, det sier noe om at vi har behov for å være ute i det offentlige rom. Og det er vi i Mandal. Der vil folk sitte ute. De vil sitte ute i Skien. De vil sitte ute her i Grimstad. Til og med Lillestrøm, altså jeg vokste på Romerike, Lillestrøm var et sted man bare var hvis du var pukka nødt til det. Nå sitter folk ute på torget i Lillestrøm, hvem skulle tro det, bare for et 10 år siden. Og dette gjør vi altså, vi er der ute, enten det snør eller det regner, så er vi ute i det offentlige rom. Men det som er viktig å si i denne sammenhengen, og ordføreren snakket jo litt om planlegging og viste litt sånn pene planer med farger på og sånn, det er at, og det er viktig for meg å si som en gammel hvithåret planlegger, det er at dette byrommet var ikke med da vi planla å bygge det moderne Norge. Da tenkte vi ikke på det. Det lå ikke i skoleboka vår, for å si det sånn. Da vi flyttet bønder og fiskere inn fra Senja
til Lambertseter for at de skulle bli bankfunksjonærer og forsikringsagenter. Så snakket vi ikke om gater og offentlige rom, vi snakket om bolig, to rom og kjøkken for det norske folk. Når Arbeiderpartiet skulle bygge framtidens Norge og skulle vise hvordan det så ut, så var det et småbruk her, og så var det kraft som ble lagt i rød, det var jo veldig flott, og så var det noen fabrikker, og så var det noen fiskebåter. Det er ikke mye by på valgkampløften til Arbeiderpartiet. Og det er fordi skremmebildet, det nye velstands-Norge ville vekk fra, det velstandssamfunnet skulle bygges på, det var frykten for byen. Det var oppgjøret med byen her i en vakker miljøskisse fra London, Fleet Street i London, hvor altså byen var selve begrepet på sammenpresset sykdom, fattigdom, altså udjus, det var i hvert fall en sykdom i London den gang. Hvor det var griser i bakgården og høner i trappa. Altså byen var det trange, tette sykdomsfremkallende som vi måtte bort fra. Det var det vi skulle bort fra, også på Grünerløkka i storbyene, eller de andre norske byene. Det var de tette, trange korridorgatene og de trange gårdsrommene. Det var dette vi ønsket oss. Det var dette Arbeiderpartiet gikk til valg på. Det er dette alle partier har bygget opp om i Norge etterpå. Det er altså visjonen, dette er Le Corbusiers visjon om Paris. Han rev hele sentrum av Paris på tegnebordet, og så gjenreiste han det som sånne smekke krystalltårn i et stort flytende, offentlig, grønt landskap. Vekk fra korridorgaten, rett vekk fra byrommet. Dette skulle skape lys og luft og helse for en sunn kropp og et sunt legeme. Og det er visjonen vi hadde her i Norge. Dette er boligkooperasjonens visjon. Dette er Soria Moria-drømmen. Barna som ser opp mot Obos-boligblokkene i Groruddalen. Det var slik vi ønsket det, og det var slik vi bygget det, for eksempel på Lambertseter, med sol og lys og luft for alle. Det forutsatte selvfølgelig at det var et kjempemessig trafikksystem som skulle betjene hele denne sektordelte byen, hvor man la boliger et sted, og så hadde man industri et annet sted, og undervisning et tredje, og handel et fjerde. Så knyttet man det sammen her i skissen til Corbusier fra Paris, med et kjempemessig bysystem, eller veisystem, og det var slik man forestilte seg at dette måtte gjøres også i Norge. Her har vi transportanalysen for Oslo fra 1965. Hvis dere ser på Dagsrevyen av og til, så ser dere at statsministeren står her. Her er statsministerens bolig, dette er bak slottet. Dette er krysset Parkveien Ridderwoldsgate, hvis det er godt kjent. Og her er det en 16-felts motorvei. Det var slik man regnet med at byene måtte utvikles for å kunne ta denne trafikken, for å kunne betjene denne utviklingen. Og i lys av det har vi da erkjent at vi faktisk har behov for offentlige rom, og er byrom, altså et underkjent tema i Norge. Jeg skal si mye om det, men bare minne om sånn, i disse dager at det som skjedde i Oslo på Utøya den 22. juli i fjor har vist at vi i sterkere grad enn noensinne har erfart behovet for det offentlige rom. Dette er den blå steinen i Bergen. I dagen etter den 22. juli så den sånn ut. Folk hadde behov for å møtes noe sted, de valgte seg steder, de ble ikke påpekt eller utpekt av noen offentlig myndighet. De valgte seg den blå steden hvor de la ned sine blomster og tente sine lys. De kunne ikke sitte hjemme. Det var ikke nok å sitte på Twitter eller på Facebook eller å se på TV. De måtte ut i det offentlige rom. I Molde, de måtte ut, og de valgte seg Rosepiken på Rådhusplassen som det stedet der man kunne markere medfølelse om det som hadde skjedd. Vi trengte gatene, vi trengte plassene for det offentlige uttrykk for å være sammen med andre. Det er ikke nok da å være privat, for å si det sånn. Ut fra det så skal jeg komme 7 påstander om byrom og byliv i norske byer. Den første påstanden er at den kreative økonomien forutsetter byrommet. Og det kan vi se. Altså, hva er det som har skjedd? Og dette handler igjen om kvalitet. Dette er et bilde fra boligkampen i 1955, den gang da, før politikerne hadde gitt opp boligpolitikk og overført det til markedet. Nå angrer det vist litt. Men hvor det var, den store saken var altså, det var boliger og nedrustning. 2 rom og kjøkken var det vi skulle ha. Så går det 50 år, og her er vi annonsen til boligkooperasjonen. Det står nederst, vi kan ikke lese det. Dette er boligkooperasjonen Obo sin store annonse. Nederst står det. Et hjem er ikke et sted, det er en følelse.